Så var det en der dame som hjertet ble med forsikringen. Nå jeg tenkte at jeg skulle høre om. Jeg har lyst til å ha etter min tenkt å ha date og date og redde, men liksom jeg kunne tenkt å spenne tema på vei fra den hjelpen, for nå er jeg i overlof og litt av min hjemme, så er det helt ting, altså. Det hørtes godt ut. Ja, da tenker jeg nå, men nå står vi rett utenfor Sjælis. Så der. Jeg får ta døra, for det var vel litt helt god i ryggen enda. Nei, det er ikke så greit. Skal vi se her? Kanskje skal vi finne oss et bord, da? Ja, det er først og sist, da. Ja, da tror jeg. Å, her kan du sitte. Ja, det går bra. Hvordan har det gått med deg, Sjælis? Det har gått der. Den lukte på deg, da lukte for vårt ekstra stås. Åh, det var koselig å høre. Nå tror jeg denne maten vår er ferdig. Ja, det blir løst. Ja, det er spesielt. Takk, takk. Er dette... Jeg har aldri sett litt mat før. Dette er grådig godt. Jeg har sett mange. Jeg har ikke skjønner du meg, du skjønner jeg har på trekspannet, vet du, det er utrykk, min har blitt gammel 76. Åh? Og så har jeg vært jo vanlig på der, vet du. Var det, er du helt, du heter Reidar, men jeg kan ikke si jeg har hørt noe annet. Er du helt noe mer? Altså, det, jeg bruker mest prøver, men... Har du vært på norsktoppen, da? Det heter, er ganske Reidar Lindblom. Lindblom? Ja, det er svensk. Oi! Og det er jo, det er jo Lindbloms danseorkester, vet du. Så det er en så, takk noe grint på slekting, kanskje så skulle du skam på resten av familien, så derfor heter det bare Reidar nå da. Der skjønner jeg. Men er du... Jeg merker jo det her om dagen at du var flink til å spille dansemusikk da, og jeg er så glad i å svinge meg, jeg! Jo, det er jo det. Er du da? Det er så gøy. Ja, det er jo halvdelen jeg flyttes for så god grep da, men da må jeg ha et par rakafisk. Åja. Ja, og kuttet rakafisk, for da kan det bli flygrepp i magen og begynner å rep også. Ja, og det er jo dumt hvis den blir flygge. Nei, men dette var koselig, så skal jeg si det selv. Også så god mat. Ja, det var skikkelig god mat. Dagens spørsmål er... Når åpner Sjælis på skreie?